er vel knappast noen hemmelighet at jeg synes at Bernt Høie er en av de dårligste politikerne, dårligste helseministerne vi noensinne har hatt. Og nå stadfester han det i Dagsrevyen med å ikke pålegge denne kommunen som jeg ikke husker navnet på nå, og med å pålegge de at disse to gamle menneskene på over 90 år skal få lov å bo på samme rom. Altså det skulle vært sagt, det skal skje nå, skulle Bernt Høie sagt. Fyren er rett og slett helt umenneskelig. Bernt Høie er rett og slett helt ubrukelig som politiker. Han må bare komme seg vekk i